Jeg heter Anette, og jeg diabetessykepleier. Under årets diabetesforum så skal jeg lede fagdagen for diabetessykepleiere. Der får du høre mye spennende. Vi skal høre litt om diabetes hos voksne i et barneperspektiv. Vi skal høre om en diabetessykepleiers hverdag på legekontor. Og vi skal få høre litt hvordan vi kan bruke de nye sensordataene i konsultasjonene våre. Som diabetessykepleier så prioriterer jeg alltid å delta på forumet, fordi der får jeg det siste nye innen både forskning og behandling. Det gir meg motivasjon til å fortsette arbeidet mitt, og jeg tar med meg dette hjem i poliklinikken i hverdagen min. Så jeg håper jeg ser mange av dere på forumet. Så meld deg på. Det har jeg gjort.